orang jadi kamu kasih waktu berapa. Ja, det går litt inn der med Råkia foran Ola Frøshaug da. Og så er det vel Øyvind Jodd Myhren der på en trener. Ja, Myhren forbi Frøshaug. Ja, Frøshaug har ikke gjort det. Ja, slå stemmen da for Råkia noen på meter. Frøshaug svarer opp på akkurat igjen med Frøshaug. Men for Råkia må du kjøre helt i fri kontra nå. Ja. Det er all fighting. Det er ikke kjøre kursen hvis jeg er ferdig med alternativet. Tre foran Mæland i åpning. Mæland kjørte fort mot slutten. Ja, gjorde det. Så det var jo åpningen til Halvorsen, men det er det ikke som Mæland vant. Ja, for å hoppe av toppslag, da kan Ola ha det rett fram. Og får med seg Myhren inn i andre timen, ja. Legger de da, skal de jobbe der opp der. Kommer BMW-gutta side om side, men der ligger det som tar tre, ja. Nei, ja, Hegli gir seg ikke. Hegli er opp på tre. Iversen bakkerst der. Ja, ikke så ikke de BMW-gutta der. De har det moro ute, de må fighte skikkelig. Det er bra, for det er ikke. Det er en kjøring. Da venter en runde. Da venter en runde om jeg går inn. Gjør det. Da har lyst til å bygge opp enda mer luke nå ned til den hokkia. Da må du stå på den der, hvis det er ikke å gå. Mæland, ja. Da skal jeg inn nå. Kommer Børre til stokka. Nei, jeg synes det ikke. Det tror jeg blir tett. Det blir tett, men Ola har kontroll på den der. Børre må passe på, han har Myhren på hjul. Børre bremser veldig tidlig over kulen her ned under brua. Da spiser Myhren innpå med en gang. Gjør det. Iversen. 2.56. Det er åpne av 4.2.37. Øyvind Myhren.